klokka fem på seks. Nei, fem på åtte, og vi skal ned og ete frokost. Og i dag er den store dagen hvor vi skal snakke med... Hva heter det? Administration? Nei. Administrasjon, eller hva det heter for noe, for å sjekke om vi må gå på skole hver dag. Jeg er ganske trøtt, så jeg tror vi egentlig bare snakker senere. Ja, nå er klokka ni, og vi trodde vi hadde morning classes, but we don't, so we're heading down to the fucking... Administration thing to check out our class shit afterwards. Men nå sitter vi og ser på Alexander Jotten, etterlignende norske youtubere. Og den, fy faen, det er så sinnssykt morsom der. Så jeg bare gir en liten sånn quick shoutout. Alexander Jotten, abonner, og please abonner på Johnny Boy også, for that's my main hole. Ja, så jeg ville bare si det at hvis dere leter etter norske youtubere som er jækla morsomme og ikke tar seg selv så tydelig, meg, nei takk, Johnny Boy og Alexander Jotten. Bare hyggelig gutta, den der skal jeg få igjen på. Sånn, nå klokka rundt ti, og Kristine ser på Johnny Boy. Johnny Boy! Og så, det er litt overskyet enda, men ja, jeg tenkte å gå og legge meg ned med alle folka, for det er så sykt gøy ved poolen i dag. Sykt folksomt, og mange folk, og jeg kjenner jo alle her, og ikke ensomt i det hele tatt. Trener litt ved bassengkanten, og hva faen er det å drive med? En dag nede. Nå har jeg smørt meg inn, og... Leiter du her noe da? Leiter du etter små middag, kanskje? Neida, men det er veldig mange som har spurt, eller ikke veldig mange, men det er noen som har spurt. Og jeg bruker selvbruning, og det gjør jeg ikke, det er jo sommeren. Hvem er som bruker selvbruning på sommeren, da, utenom de der make-up-guriene? Nei, uff, nå fornærmer jeg sikkert noen, vet du. Ok, bye! Så du må bestemme hva vi skal spise i dag. Taco Bell. Taco Bell? Ja. For det ikke er... Hey! Håper det ikke er stengt. Oi, skal du ha det? Nei, men ha det. Ha det, see you later. Text me! Og greia var at jeg måtte gå ned et hakk på leveren, liksom, for å kunne gå i klasse med Kristine, men jeg skjønner ikke det, fordi vi tok den testen sammen, og vi svarte nesten likt. Jeg tror kanskje jeg svarte annerledes på noen ting, men vi svarte så å si likt testen, så vi skulle egentlig bare komme til det i samme klasse, men jeg vet ikke helt hva mer jeg skal si. Jeg tenkte å ta en dukkup snart, og så skulle vi spise et eller annet sted. Jeg vet ikke, jeg spiser liksom alt som Kristine kan liksom bestemme, fordi... Hun er ikke her, hun ligger på grunn av slappe og redigere. Så, nå skal vi spise lunsj. Klokka er 10:50, og vi skal spise på Chipotle. Outfit. Og så en liten flette. Let's go. Jeg fikk med meg resten igjen, fordi det... Pilla! Nå, jeg pleier å ta p-pilla mi. Dette er veldig interessant, men jeg sier for det, fordi... Jeg pleier å ta p-pilla mi i Norge klokka 11. Nå klokka 2, så det betyr klokka 11 på kvelden i Norge. Nå så skal vi gå tilbake til campuset, og så skal vi vår første time halv, eller fem på halv, jeg husker ikke helt. Og så etter det, så vet jeg ikke, kanskje vi går og bader en tur og sånn. Ja.
gjør vi nå da? Vi er i klasserommet. Dette blir vår første time. Jeg er litt svimmel fra... Fordi det er så vondt at du er ikke helt sånn hetebølgen. Du skulle bli sånn hetebølgen neste uke. Og så... Men jeg tror vi drikker litt for lite, for vi drikker bare når vi spiser. Ja, så jeg må begynne å kjøpe, eller vi... Jeg tror kanskje vi burde dra innom en butikk og kjøpe noe vann. Ja, de har vannautomaten her som vi kan fylle på. Hvis du har fortsatt å flaske. Ja. I så fall så jeg sjekket den automaten opp når Rulle og Sola der. Og der hadde han... Nei, vi gjorde det jo sammen. Ja, der har man jo... Ja. Ja, så vi har skjult gira. Nei, jeg er ikke gira. Men det blir faktisk litt gøy, håper jeg, så... Ja, ja. Mange eldre personer kan snakke. Ja, veldig mange. Vi... Jeg vet, vi vet jo ikke hvem nivå vi er på, ja. Men det er veldig mange som voksne. Det er bare gutter her. Ja, det er faktisk det. Så, kjør da. Jeg må slutte. Nå er klokka 17:50, og vi var ferdige på skolen for... Ja, vi var ferdige på skolen 16:30. Fra på... Kvart over fem var det, vi vet. Se på det der øret der. Men vi skal på Alta. Oh my god! Jeg gidder ikke å sminke meg. Jeg bare tar det av når jeg kommer tilbake uansett. Men i morgen så har vi morning class. Og da har vi time i 2 timer, cirka. Litt over 2 timer, litt under. I don't know. Exactly. But, yeah. Vi er ferdig sånn rundt sånn 11. Da funderer vi litt på hva vi skal gjøre i morgen. Så jeg tror vi egentlig bare snakkes videre når det skjer noe som vanlig. This is my deep dye shirt from... Forever 21. Så nå er det litt, litt dritt, fordi noen har, eller Kristina har mistet kortet sitt, så noen har tatt og brukt 500 kroner. Kristina har sperret det nå, og så skal vi gå ned i resepsjonen og spørre om hun har sett det. Nå så møtte vi faktisk to San Diego-ser. Neida, to stykker som jeg bor herfra, en som heter Adrian, og en annen som heter King. Veldig hyggelig, fordi de bare, hey, have you photographers? Fuck, jeg greier å si det ordet. Fotografer, sant? Og vi bare, we're vloggers, youtubers. Og de bare, ja, ok. Hva heter det? Hva sånt da? At vi skulle abonnere, og de bare, ja, film hver dag, og film alt som kan, og få med alle mulige ting. Så de skulle følge med. Hello, Adrian and King! Nice to meet you again! Second til han der. Pappaen til Pocahontas. Oh my god. Can I have it? Please. Repent. California dream about you. Can I get a hoya? Alicia, it's all your thing. Sorry. Ulta! Can I get an Ulta? Oi. Oh yeah, okay. Oh, oh. Svidde over 2000 kroner, jeg får si det sånn. Det er ikke så jævla mye enn det jeg trodde det skulle være, men... Åh! Oh, gleder dere til USA-hold! It's gonna be amazing! Din tur til vlogget. Ok, nå må jeg kjøpe meg og prate, for jeg har så lite tømme på kamera. Men nå var vi på In-N-Out, som er der. Og det er kjempebillig og kjempegod burger og alt mulig rart. Ja, det som gledet meg mest var at det satt noen amerikaner. Og de snakket masse med oss og spurte hvor vi var fra da. Så nå skal vi hjem til campuset. Klokka 11:45. Jeg blir alltid vloggen uten det her, at de sier ha det. Så i morgen. Så i morgen så har vi morning class, og så ser vi hva vi gjør etter det. For jeg er ferdig på skolen klokka 11, cirka. Nå tenkte jeg å si natta. Say goodnight. Oh, not that. Hope you like the vlog and follow tomorrow or the next vlog. Okay, bye.